Det var en merkelig miks på Sjøstjerna. Det er jo gjerne sånn i små byer. De underligste dyr tyr sammen om de få vanningshulla som finnes. Sportsfantastene var i flertall. De hadde bukta og begge endene. Og en god del rettigheter som ikke kom andre til gode. Snilen som drev stedet nærmest tilba enhver tulling som på noen som helst måte hadde finga sine borti sport og idrett. Resten av oss betrakta han som subb og fyllmasse. Et nødvendig onde som måtte til for å fylle opp kåken. Sportsfantastene kunne drikke seg langt fullere enn alle andre før de ble trua med utkasting. De var jo bare staute idrettsfolk som var ute på uskyldig feiring. I virkeligheten var en god del av dem fullbefarne drankere allerede i 20-årsalderen. Og det eneste de foretok seg av idrettslige aktiviteter var å remje i fylla fra tribunene hver gang hjemmelaget spilte kamper i distriktet. Sjøstjerna før og etter kampen. Slik lød annonseteksten som hver helg var rykka inn i lokalavisa. Det var jævlig mange som levde etter disse orda. Og en eller annen kamp var det da for pokker hver eneste dag. Vise- og lyrikkgjengen var også på plass. Lillebjørn Nilsen og Finn Kalvik var stjerner, og alle gikk rundt og nynna «Så fortell ikke meg at du er ensom», og gamle kontrabasser og kassegitarer ble solgt og kjøpt, solgt og kjøpt. Det var ikke en kjeft over 15 som ikke kunne House of the Rising Sun på gitar. Og den som ikke hadde hørt Harald Sverdrup si «Jævla nordlendinger», var helt ute. I en periode hadde både Charlie, Rita og jeg et assosiert medlemskap i den gjengen, men vi fant liksom aldri tonen. Det var rødvin og piperøyk, levende lys og lavmælte samtaler. Hele rekka med klisjeer, og vi digga det ikke. Men innerst i lokalet, alltid innerst i lokalet, satt outsiderne. Det som først og fremst skilte dette miljøet fra de andre gjengene i byen, bortsett fra klesdrakta og det lange håret, var en påfallende miks hva klassebakgrunn angikk. Forholda var ikke større i byen enn at man utmerket godt visste hvor folk kom fra på den sosiale stigen. Sportsmiljøet var oppdelt i underavdelinger der hver klasse fant sin plass, og vise- og lyrikkvennene var for en stor del rekruttert fra småborgerskapet. I hasjmiljøet, derimot, var alt snudd fullstendig på huet. Her satt Petter Pilla, som kom fra ei overfylt arbeiderrønne ute på stranda, og som hadde dumpa og dumpa gjennom alle år på barneskolen, i dyp samtale med sønnen til en av byens mektigste kjøpmenn. Og Teddy Taperen, som heller ikke hadde bestått den eneste eksamen i løpet av hele sitt elendige liv, satt og råklinte med Katarina Ness, som hadde gått ut av gymnaset som presseterist, før hun reiste til Amsterdam og gjorde heltidshippie av seg. Sånn var det hele veien. Et motbydelig klassesamarbeid, vil enkelte si. Men før man sier det, bør man helst ta med i betraktningen at hver enkelt av disse folka uvergelig ville ha blitt knust under skikkelighetens hæl dersom de ikke hadde klumpa seg sammen. Nødvendig solidaritet, kaller jeg det, frekk som jeg jo er. En søndag i mars syntes jeg tida var moden. Jeg hadde fått en slags lønning av koksen før helga, og Charlie og Rita og jeg satt i et hjørne av Sjøstjerna og drakk øl. Rita fikk ikke ølservering, det var hun for ung til, men hun drakk av halvliterne våre og hadde en symbolsk kaffekopp foran seg på bordet. Det hadde vært håndballkamp eller et eller annet i den stilen samme ettermiddag, og lokalet var fylt til trengsel av kjekk ungdom som var totalt dritings. Snilen var i godlaget, der han trona bak tappekrana og feide inn guloransje tiere. «Jeg orker ikke mer», sa Charlie. «Den jævla sportsgjengen kjører meg rett i grøfta. Jeg...» «Ikke en gang til», sa Rita. «Det er nesten like slitsomt å høre på maset ditt.» «Jeg går og kjøper noe hasj», sa jeg og reiste meg. De 2-3 halvliterne hadde gitt meg litt fart. De så på meg i taushet. «Hasj?» sa Rita omsider. «Hasj», sa jeg stille. Charlie smilte. «Det der kunne jeg nesten ha forutsagt, Erling. Hvorfor kunne du ikke ha gitt meg tips, så kunne jeg ha tatt med en beis til deg fra skolen?» Jeg satte meg igjen. «Mener du at dere røyker på yrkisen?» «Av og til», sa Charlie lett. «Nei, for å være dønn ærlig, så har jeg bare testa det et par ganger. Men det er en bråt med folk som fyrer tett der ute.» «Og du har holdt kjeft hele tida?» «Charlie Lee har ikke sagt et kløyva ord.» Jeg så på Rita.
Hva syns du egentlig om sånne egoistiske drittsekker som han er? Rita svarte ikke, men jeg kunne se at det sirkulerte voldsomt bak pannebrasken hennes. Hør her, da, sa Charlie og lo. Jeg kunne vel ikke vite at du hadde tenkt å gjøre indianere av deg? Vel, det ante meg vel kanskje, men jeg kunne ikke være sikker, ikke sant? Det kunne jo like godt hende at du hadde begynt å furte og bekymre deg en hel masse hvis jeg sa fra at jeg tok noen trekk av og til. Se nå på Rita, hun furter. Tåler ikke at vi preiker om blås. Du kunne jo ha reagert på samme måten. Rita så litt stram ut akkurat da hun gjorde det, men jeg trodde ikke det var noen fare. Når så du meg furte sist, sa jeg, henvendt til Charlie. Pleier jeg å henge med leppa på grunn av hva du foretar deg? Charlie smilte det ufordragelige smilet sitt. Når jeg så deg furte sist? Ja, skal vi se, det var for noe sånt som 30 sekunder siden, tenker jeg. Ja, 30-40 sekunder. Jeg ga opp. Ålreit, da, men du kunne ha gitt meg et signal, hva? Jo, jeg kunne vel det. Vær litt forsiktig, ja, sa Rita, så vi ikke blir hekta av greier. Vi? Sa jeg. Ja, du deler vel, sa hun, og tok en dyp slurk av ølen min. Av de folka jeg ville komme i kontakt med, var det bare Tim og Katarina som var på plass den kvelden. Jeg satte meg uten videre ved bordet deres, og allerede før jeg fikk åpna kjeften, registrerte jeg et par sylkvasse blikk fra nabobordet. Nå var det gjort. Nå hadde jeg heist flagget. Etter dette ville jeg bli sett på som hasjrøyker av de sportsglade folka her nede. Hva nå det ville komme til å bringe med seg av ubehageligheter og hån. Jeg hadde ikke så mye peiling foreløpig. Hei, sa Katarina. Du er broren til Ed, ikke sant? Jo, sa jeg. Men jeg vil heller handle med dere. Jeg så på henne. Hun var lite pen. Tynt, rødlig hår som rakk til skuldrene, en litt skeiv munn og ei real potetnese midt i blinken. Det eneste som kunne kalles vakkert ved Katarina Næss, var tennene, som når hun smilte ligna ei rad polerte perler. Nå smilte hun. Rett på sak, lo Tim og klødde seg i det glisne skjegget. En bunt gulrøtter og 2 kilo grønne epler, var det så? Han lente seg over bordet. Jeg hadde faktisk ikke peiling på at du fyra i det hele tatt. Jeg ikke jeg heller, sa jeg. Tenkte jeg kunne begynne i kveld. De lo. Du er sprø, sa Tim. Bare ikke bli like ille som bror din. Hva blir det til? Sa jeg. Jeg skal bare ha for en 50-lapp. Han er bra hypp, hva? Katarina lo. Dette her er butikken til Snilen, ikke sant? Tim ble litt mer alvorlig. Det er ikke butikken vår. Jeg skjønner, sa jeg. Han så på klokka. Nå er den 9:30. 10:30 plukker vi deg opp utafor Grand. Ålreit, sa jeg og reiste meg. Dere kødder ikke? Jo da, men ikke med sånt. De kom sigende litt over 9:30, i den gamle Fiaten til Tim. Jeg kjente kjerra fra før av. De fleste under 30 i Lillevik kjente den kjerra. Et 1/2 år tidligere hadde denne røde Fiaten vært avbilda i lokalavisa i forbindelse med en razzia der 10 syrebiter var blitt beslaglagt. Det var de første 10 syrebitene som var blitt beslaglagt i Lilleviks historie, og politi og rettsvesen hadde nesten kommet opp på tripp av bare begeistring. Jeg hoppa inn i baksetet, og Tim ga gass. Ut av byen, langt opp i marka, Tim fresa innover på isbelagte tømmerveier, granleggene fossa forbi oss der ute i det blå månelyset. Bare for ordens skyld, sa Katarina. Det pleier ikke å være så mye mas for å få tak i en 50-spennsbeta, men det er skrapa i byen, så vi må hente en hekto på lageret. Vi stopper rett opp i skjæringa her. Tim parkerte brått og skjødesløst ved en tømmerlenk, røska bilen i brekk og var ute før jeg fikk suk for meg. Hva driver du med? Spurte Katarina og rista ut en prins til oss hver fra pakka til Tim. Ikke noe. Jeg tente for oss begge. Jo, jeg jobber litt hos koksen av og til. Kom deg vekk fra denne byen, sa hun. Før eller siden må du se å komme deg vekk fra denne byen. Jeg har aldri likt meg her, sa jeg. Etter dette kommer du til å like deg enda dårligere. Tim satte seg plystrende inn og ga seg til å partere plata med en springkniv som han til stadighet varma opp med lighteren. Det lukta fremmed. Ikke godt, ikke vondt, men fremmed. Og forferdelig ulovlig.
Han ga seg god tid med den grønne biten, og Katarina laga et blås i mellomtida. Det var det første blåset jeg hadde sett bli laga til, og jeg stirra fascinert på de kvikke fingrene hennes der de pulveriserte den vesle klumpen og blanda inn tobakk. Skillummen, en svart sak med utskårne elefanthuer, hadde jeg ingen mulighet til å takle. Det skulle gå lang tid før jeg lærte meg det rette grepet. «Gjør ikke noe», sa Tim. «Sug her!» Han holdt fram henda, som nå danna et nesten tett kammer, og jeg dro i meg røyken fra mellom tommeltottene hans. Etterpå måtte jeg ut og spy. «Vent med å blande det med alkohol», sa Tim. «Det er ikke farlig, men det er en elendig blanding for folk som ikke er vant til det.» «Det virker sånn», sa jeg. Grantrærne dansa samba, og månen peip elektrisk. Etterpå ble det bedre. Veldig mye bedre.